Jeg kalte foredraget, eller det lille 10-minutteren, for de vanskelige møtene. Det er ikke minst mellom ulike typer mennesker og ulike typer interesser i byplanlegging. Oslo er ute på neste bilde. Oslos utvikling har ytret seg på ganske mange måter. Oslo er i utgangspunktet de private planleggernes by. Vi har en tendens til å tenke på at Oslo i gamle dager ble planlagt av det offentlige. At den gang, for 10, 20, 30, 40 år siden, så hadde de offentlige et grep om ting. Det var det offentlige som la ut tomter, og det var det offentlige som bygget hus. Det er en sannhet med modifikasjoner. I virkeligheten så har vi hatt et kjempelangt perspektiv i Oslo på at det er private forslag som leveres inn til hvor det skal bygges. Der det offentlige har vært inne, som for eksempel på Torshov i mellomkrigstida og i Groruddalen i etterkrigstida, det er egentlig unntaket. Hele Grünerløkka er bygget på privat initiativ. Alle grovarbeidsgårdene er bygget på privat initiativ. Alt som finnes rundt i denne byen fortsatt er delt bygdelse. Alle de bygningene dere ser rundt her er bygget på privat initiativ. Man har en gård eller flere gårder, men det var privat initiativ. Og i tillegg så er det ganske mange tilfeldigheter som har gjort at Oslo har blitt som det har blitt. Men tilfeldighet i forhold til byutvikling av Gryne solgte Grünerløkka til Trondheim, som da kunne legge den ut og planlegge den. Slik ting er ikke på noen måte intendert fordi man hadde en by som da stod under den industrielle revolusjonen, hvor man trengte plasser hvor arbeiderne kunne bo. Det gjorde man, men det var ikke det offentlige og kommunen som la ut og gjorde klar de tomtene. I tillegg så er Oslo i mye større grad enn man ofte tenker på, så er Oslo et produkt av mye motstand. Det har vært motstand mot autoriteter på alle områder hele veien. Da man flyttet Oslo fra byen under Ekeberg til å ligge der hvor den pekefingeren peker, til å ligge under festningen, så var det på ingen måte sånn at alle flyttet. Og etter hvert så fikk man murtvang utover hele byen, fordi det brant i tida ute i det. Og det var ikke på sånn at da bygget alle mur, for det hadde man ikke nødvendigvis råd til. Da fortet folk seg å bygge treverk før murtvangen kom. Det vi har av trehusbebyggelse i dag, det er stort sett resultater av mer eller mindre sivil ulydighet. Og som Erling Lae var inne på i den filmen, den kan vi snakke mer etterpå, så er det vi i dag holder veldig høyt, som for eksempel trehusbebyggelsen i Indre by, som de fleste i dag mener er et positivt bidrag til byens arkitektur og til byens forskjellighet, i hvert fall i forhold til hus og arkitektur. Det var i utgangspunktet slum, og senere så var det steder som for all del skulle rives. Eneste grunn til at de står, det er at noen ga seg faen på at de skulle ikke rives. Og det var ikke på noen måte kommunen som gjorde det, og det var heller ikke utgrønn som gjorde det, det var de som bodde der. Og dette skjer jo i bølger. På 60-slutten av 60-tallet så kom den første sånn bevaringsiveren. Da skulle man sanere hele Eidsmannsområdet, man skulle sanere hele Grünerløkka og bygge punkthus, som er litt sånn tilsvarende Groruddalen, hvor det er et hus, så har du grønt område rundt. Veldig modernismens tankegods. Og grunnen til at det ble stoppet var fordi folk gikk i demonstrasjonstog, fordi folk nekta å flytte ut av de gårdene som da var eid av private gårdeiere hver enkelt gård. Ikke før ut på 70-tallet så fikk man støtte for bevaringstankegang fra fagmiljøene. Og det er ikke minst fordi man ikke hadde så mange store tomter å bygge ut lenger. Man hadde bygget ut Groruddalen, det meste av den. Man hadde litt igjen oppe på toppen med Fossum på Stovner, og så hadde man Søndre Nordstrand. Men mye av det som var Brakkland var bygget ut. Det var jo ikke Brakkland, det var egentlig bondeland. Men det anså man som Brakkland, de hadde ingen verdi, de gårdene i Groruddalen, de skulle bare bort. De er noen av det viktigste som finnes av sosiale møteplasser, de gamle gårdene, og de står der, nettopp fordi bøndene nektet å gi seg. Det er igjen et eksempel på at noe av det som står igjen ikke har blitt til ved planlegging, men tilfeldigheter og motstand. Men når det kommer inn i fagmiljøene, at man begynner å tenke bevaring på 70-tallet, så skjer det altså ganske mye med tanken om nærmiljø. Nærmiljø kommer inn på en helt annen måte, på godt og vondt, men tanken om lokalmiljø og hva ulike krefter i lokalmiljøet kan bidra med, det er på en måte en sånn tanke som virkelig slo rot på 70-tallet. Og i Oslo så kan man kritisere Oslo kommune, man kan kritisere mange som sier at her er liksom ikke rom for noen som helst, og det kan jeg veldig godt forstå, for det kjenner de fleste at vi er bedre på kroppen nå enn før. Men det at Blitz fikk bli, eller har fått bli, det at Tasmania har fått den tomta de har fått, og det at man har et fotballag som har klart å få en tomt for en krone, som i utgangspunktet er helt vanvittig, det er typen at det er fortsatt ganske mye tilfelligheter og ganske mye motstand som nytter i denne byen. Det jeg skal komme litt tilbake til er at det blir vanskeligere og vanskeligere, og det er ikke først og fremst Oslo kommune som gjør det vanskeligere. Det er større og egentlig, tror jeg, skumlere ting enn det, som gjør at det blir trangere og vanskeligere å drive sivil ulydighet. Det aller viktigste som skjer, hvis du tar neste bilde, nå vet jeg ikke om dere ser det engang, men det er kampen og oppmerksomhet, som den filmen var litt inne på.
Med et finansmarked som i økende grad har nedslagsfeltet sitt over hele kloden, og der maktens sentrum ikke lenger sitter i nasjonalstaten, så konkurrerer byer og byregioner i stadig større grad med hverandre. Og når vi løfter blikket opp på det perspektivet, som har mye mer å si for bevaringen av de to husene bak der enn man ofte tenker på, så handler det ikke bare om Oslo som geografisk avgrenset av Oslo by, det handler om Oslo-regionen. Da vi ned til Fredrikstad, da vi opp til Lillestrøm, da vi opp til Drammen. Og det den regionen som konkurrerer internasjonalt med andre byer og andre regioner. Og det gjør den ved å prøve å tiltrekke seg, som Halvor som var inne på i den filmen, de smarteste huene, de med best utdannelse, turister, de beste bedriftene, forskning og utviklingsdelen av bedriftene, søker man å tiltrekke seg, fordi det rene inntektskilder, og fordi det såkalt generative, altså inntektskilder som vil generere mer. Og det en ganske enkel kapitalistisk kamp, det er ikke spesielt vanskelig, det handler om profitt, og det handler i stor grad om oppmerksomhet. De fleste byer, vestlige byer, og egentlig de fleste byer i hele verden, som har en viss størrelse, det gjelder også byer i Afrika, Cape Town er sykt rett inn i det, byer som Bamako i Mali, hvis noen hadde vært det, ikke den eneste asfaltert gate, de holder på med noe sammen på sine premisser, men dette er ikke bare et vestlig fenomen, det er ikke bare et Oslo-fenomen, det er dette som skjer i større og større grad. Og det er kanskje et av de få stedene man virkelig kan snakke om globalisering, den diskusjonsgang kan, men akkurat der, når det gjelder finanssentrumene, hvor de kan slå ned, og hvordan byer, for en rolle, så er det rett og slett globalt. Og det som er, noe av det som er interessant, det er at måten man gjør det på er utrolig lik. Man bruker de samme områdene, havnefronter, sentrumsnære områder, man bruker de samme virkemidlene, til arkitektur, design, kunst og kultur, for å tiltrekke seg de investeringene man ønsker å tiltrekke seg. Man legger ny brostein over sliten asfalt, man søker at byen skal komme ned til havna, og alle disse fine ordene som jeg tror vi alle har hørt, er gjengangere over hele verden når det gjelder å få byene til å være attraktive. I Oslo så er nå 90% av alle planer som blir til behandling i Oslo, det gjelder fra de minste, hvis noen søker om å få bygge til Skarsen-kvartalet, eller til et litt infill-hus, til de helt store, sånn som Bjørn Leir var eksempel på, og som Bjørvik er eksempel på. 90% av alle de planene er nå innsendt av private grunneiere. Det betyr at den siste 10%, det er det eneste Oslo kommune har igjen som er såkalt egne planer, og det utgjør i praksis Bjørvika og Evsjø. Og Oslo kommune eier nesten ingen tomter i disse områdene. Man må ikke begynne å blande at man tror at Hav Eiendom er noe Oslo kommune gjør, og Rom Eiendom som er NSB. Stat og kommune samarbeider på, det er ikke sånn at her er noe offentlig, et eller annet sånn felles hode som man kan dårligst å snakke med. På ingen måte, de konkurrerer helt på private, altså akkurat som det private finansmarkedet og eiendomsmarkedet virker, konkurrerer også disse størrelsene. De tomtene Oslo kommune har selv er egentlig T-banestasjonen på Ensjø, og det er omtrent det. Og det er der vi sitter og planlegger, det er der Oslo kommune har egne planer, hvor de tar initiativet til at de skal ønske at noen ser. Og det handler om å kunne tenke helhetlig. For på de små tomtene, alle utbyggere er opptatt av å utvikle sin tomt til beste for seg, og til beste for seg sin egen profitt. Jo mindre utbyggere, jo råere er det løpet. Jo større utbyggere, jo mer har det å tape som omdømme og renommé, og utbyggere som faktisk leier ut i etterkant, de har enda mer å tape og er litt mer forsiktig når det går fram. Det andre om å maksimere sin egen profitt på den tomta, og det betyr at du tenker ingenting på det som er rundt. Du tenker ingenting på nødvendigvis om nabolaget er tjent med disse prisene som kommer på dette området i forhold til hva som finnes i resten av området. Det er helt knekkende likegyldig. Det er likegyldig om det er små eller store leiligheter, hvorfor små leiligheter betyr mer penger i kassa. Det eneste grunn til at du får noen større leiligheter hvor du kan bo folk mange, det er hvis bydelen klarer å legge inn en klausul og klarer å presse gjennom. Det er en annen diskusjon, men den er også ganske vanskelig. Det er den rene plansituasjonen som vi har i Oslo i dag. Den er litt forenklet, men ikke så veldig mye. Hvis du tar neste bilde, ble bedt om å snakke litt om gentrifisering. Nå ble det sagt mye på den filmen, jeg var ut for at alle fikk med seg den. Men noe av det som er viktig er at Oslo kommunes boligpolitikk gikk på 80-tallet over til å bli mer og mer en av de såkalt frie markedene. Det har masse konsekvenser som jeg regner med at Leieboerforeningen også vil komme inn på. Men en av de er at det er i økende grad skjønnsmessig vurdering som setter prisen på en tomt og setter prisen på de leilighetene som skal selges på den tomta. Oslos eiendomsmeglere er enige om en ting, og det er at de tre viktigste salgsargumentene for en bolig, det er beliggenhet, beliggenhet og beliggenhet. Og det betyr at omdømmet, hvordan vi, da snakker jeg vi som alle vi som potensielt skal være i et område, kunne tenke seg å kjøpe bolig i et område, eller kunne tenke seg å okkupere et hus i et område, hvordan vi tenker om et område, det er det det handler om når det skal selges, og det er det som gjør at prisene går opp. Det er derfor det er så innmari viktig hvordan vi tenker om Gjøvika. Det er derfor det er så drit viktig.